Vi har rett og slett fått tak i 20 dollar og tenkt å kjøpe den første dollarølen her på Hades. Så da lurte jeg på, er det mulig å få en øl? Yes, selvfølgelig. Skal du ta betalt da? Ja. Da får jeg litt veksle. Det blir norske penger, ja. Da får vi se om en dollarøl smaker det samme. Nei, vi har erfaring fra før, altså når det er store cruiseskip eller krigsskip eller hva noe som er, så vi ligger så godt til, og et spennende konsept da, sånn sett. Så da blir det som regel full fart. Men hvorfor valgte dere at kundene kan ta og betale med dollar? Det er også, altså, i fjor så var det såpass mange som spurte om de kunne betale med pund av de samme seilerne, kan du si, britiske. Så vi tenker, hvorfor ikke? Vi ønsker å gjøre gjesteopplevelsen så sømmelig som mulig, og så fant vi ut at vi hadde muligheten til det på kassa. Og da, why not? Det var bare en artig greie.